Fortsett 700 meter. Sving så høyre på rue i desember, Terres Rouges. Ja, det skal vi gjøre. Jeg elsker uttalskene. Ja, det elsker du. Der, eller? Ja, eier er det jo da, det betyr jo det. Jeg ser det er sånn kjempeanlegg, det. Ja. Hvis jeg skal kalle dette her for Spania, eller Norge til Spania, minutt for minutt, så er det nesten nødt for å ta med nattscenen, og de ble jo temmelig meningsløse. Ja. Nei, de ser jo lys og sånn. Ja. Så åpent opp her, som dag og natt her, ja. Ja, det visste jeg. Det var meningen at det skulle være parkeringsplasset.